Hei, hei! I dag skal jeg vise dere hvordan man lager pearl slime. Du trenger en skål å blande i, og noe å blande med. Så trenger du PVA-lim, maisena, metallic øyenskygge, barberskum, kontaktlinsevann og GIF Universal. Så det blir rett og slett fluffy slim med en metallic glans på. Du begynner med å helle oppi så mye lim du vil ha. Sånn. Så tar du i cirka en spiseskje maisena. Så blander du dette godt sammen med limet. Når du har blandet det slik at det ikke er noen klumper igjen, så tar du i øyenskyggen. Denne her kjøpte jeg på eBay. Jeg tror jeg ga 6 kroner. En fin glans. Så vi får se om det funker. Heller oppi alt, ja. Så blander jeg det godt sammen. Sånn. Du ser at det er sånn fin glans ved det. Nå tar jeg i barberskum. Mange som spør meg hvor mye barberskum. Det er egentlig en regel på det at jo mer du tar, jo større slim får du. Det funker ikke alltid. Man skal liksom ikke ta 10 ganger mer barberskum enn lim. Men man kan ta dobbelt eller 3 ganger så mye i forhold til hvor mye lim du har tatt. Sånn. Da velger jeg å ta opp i cirka så mye. Det blir egentlig 50-50. Og da blander jeg det godt sammen. Sånn. Da har jeg blandet inn barberskummet. Nå kan du velge om du vil ha i skumsåpe. Men jeg har valgt å la være denne gangen, siden det er så mange som spør om jeg kan la være å bruke det av en eller annen grunn. Det den skumsåpen gjør, er at den gir mer luftbobler i. Nå tar jeg kontaktlinsevann. Når det er mye barberskum i, så kan du begynne med litt mer kontaktlinsevann enn hvis du ikke har barberskum i. Ser du at det begynner å bli slim? Nå gjelder det bare å blande godt. Når du bare bruker kontaktlinsevann, så funker det. Men i stedet for å bruke store mengder med kontaktlinsevann, så når det bare er litt klissete, så bruker du GIF. Så fortsetter du, spray med GIF, kna slime, spray med GIF, kna slime, og fortsett sånn til det ikke setter seg fast lenger på hendene dine. For hvis du bare fortsetter med kontaktlinsevann hele tiden, så kan du faktisk ende opp med et slim som revner veldig fort, og blir ødelagt. Da må du egentlig ha full kontroll, og det har ikke jeg engang. Og jeg har ikke nerver til å ta dråpe og dråpe av gangen, så GIF funker veldig bra. Den her virker egentlig grei nå. Du vil også merke at den vil bli litt stiv, men bare fortsett å leke med det, så vil den bli stretchy og fin.
Begynner å sette seg fast på hendene igjen. Gif. Er den veldig rennende, da tar du mer kontaktlinsevann. Men ser den sånn ut, men er litt klissete, da er det gif som gjelder. Dette er resultatet. Kanskje ikke så bra kvalitet på kamera. Men hvis du ser det live, så glinser den veldig fint. Super stretchy, som fluffy slim skal være. Du kan se glansen. Jeg har kanskje valgt litt feil farge på øyenskyggen. Det burde ha vært en rosa type farge for å få til pearl slime. Altså at det ser litt perleaktig ut, hvis man kan si det sånn. En lys rosa farge. Men det ble denne, og den ga effekten. Dessverre så synes det ikke så godt på kamera. Men jeg er fornøyd. Jeg er fornøyd med resultatet, selv om fargen ikke var helt som skulle være. Den glinser veldig fint, og det gjør hendene mine også. Jeg vil bare si at jeg strever hardt med den Q&A-videoen, hvor jeg svarer på spørsmålene deres. Den ble litt lang, og hverken mobilen eller PC-en vil laste den opp. Så jeg jobber for harde livet. Og i den videoen så prøver jeg ut hvilke lim som funker og hvilke som ikke funker. Så jeg har brukt masse penger på den, så jeg har så lyst til å legge den ut. Så tusen takk for tålmodigheten deres. Takk for at du så på.